Det er mange litt opp I årene som sitter alene hjemme. Det gjør ikke denne gjengen på Havnaberg lenger. De kaller det strikkekafé, men lubbene, om det blir noe av de, er egentlig bare en bonus. Dette sosialt. Det ikke alltid at vi strikker så mye. Vi kan sitte med det hele tiden I hendene. Men vi kan snakke, og det trenger vi. Det det viktigste. Ja, da, vi jo alene hjemme, og da det godt å ha noen å snakke med. Hva snakker dere om da? Vi løser verdens problemer. Det alt mulig det. Vi strikker oppskrifter og matoppskrifter og snakker om familien vår. Så. Ja. Hvor mange strømper har dere strikt I høst? Kanskje 20 på, kanskje mer, jeg vet ikke. Ja, jeg har ikke strikt så mye. Du holder på med den samme, du? Jeg har det I hendene. Hvem det som får alle strømpene da? Det masse etterkommere, vet du. Barna, barn, oldebarna. Alle liker å få lubber. Ja. Går det I to rette og to range, eller? Nei, det går tre rette og en range. Må ha litt forandring, vet du. Men det synes de veldig greit. Ja. Så strikker jeg til barnebarn. Du, hva det går I på strikkekaféen? Dere snakker jo sikkert minst like mye som dere strikker. Jeg tror du det. Masse damer samlet. Ja, ja. Tipper dere snakker. Ja, vi har det veldig koselig. Det så mange hver eneste gang. Jeg helt overgitt. Skulle jo liksom bare begynne med noe, og så har det utviklet seg på denne måten. Man har det gyselig kjekk. Løser verdensproblemen hver eneste mandag. Man har ingenting igjen. Og så strikker vi. Men det hender jo det at vi må rekke opp igjennom kvelden, for vi preker sånn at vi glemmer ut alt I sammen. Men det nå en del av vitsen, at folk får komme seg ut. Jo, veldig kjekt. Man har fått det veldig godt til å klare. Jeg strikker masse lubber og tøfler og sjal og huer som jeg skal sende ned til Ukraina. Jeg sviger inn dem meg, så sender det ned igjen til et barn igjen. I det andre hjørnet så sitter mannfolk, og det gjør ikke strikkekafé. Nei, det har vi ikke, men vi løser. Vi snakker mye om gamle Haugesund. Det gjør vi, ikke sant? Hva som skjedde på Sillabryggen, og hvem som bodde det, og hvem som satt av sill og alt det der. Og så, men du snakket om strikking. Jeg gikk på Risøyskolen I 90, like før krigen, og var vel en av de siste klasserne som gikk der borte. Og vi lærte å strikke I første klasse. Så det jeg kan strikke en rett øyvrange. Det husker jeg, men ikke noe mer. Du strikker ikke? Nei, jeg gjør ikke det du. Jeg bare passer på de andre strikker. Jeg gjør de en god jobb. Må jo holde de I arbeid. På strikkekaféen så har jeg observert at alle damene strikker strømper på fem pinner, men her I hjørnet sitter en dame og syr. Du, dette så makeløst ut. Hva det du holder på med? Holder det opp. Sånn. Skal du ha det på veggen I stua? Nei, det helt fullt det. Har du sydd så mange før? Ja. Hvem som skal få dette da? Ingen. Du kan få det hvis du vil. Det bare for å ha noe å gjøre. Jeg har strikt mye før. Jeg har jo hatt fem unger. Hva hemmeligheten med en fine lubbe? Hemmeligheten med en fine lubbe? At du legger kjærlighet det du lager, ikke sant? Og at du glad I det som får det. Ja.